sammen! Det er Andrea som snakker, og nå skal jeg spille Skohio. Velkommen til en ny video på Sambo sin kanal. Det er veldig lenge siden jeg har lagt ut video, fordi jeg har vært på Vestlandet. Jeg lagde jo premiere i går da, men på Sandra Sul. Ja, men det klikker jo helt sånn. Oh yeah! Smil da, Sander! Ja! Det blir en litt kort video da, kanskje på sånn 2-3 minutter. Ja. Da er jeg og Sander bestemt. Jeg har ikke lyst til å redigere alt for mye, men jeg skal hjelpe ham å redigere da, så det blir nok en... Han er proff til å redigere. Så det blir nok en god redigering, håper vi. Ja, han er jo dritt god til å redigere. Jeg har kanskje redigert i en måned snart. Han er... Jeg hater... Greit. Sånn, folkens. Vi kommer nok til å legge til litt rolig musikk, og kanskje legge til noen effekter og sånn når Sander skårer på det spillet her. Ja. I hvert fall på det der målet. Fy. Så folkens, vi sporer dermed tilbake, og jeg feilet så mye. Nå er det bare 20 minutter til Andreas blir hentet, så da må vi dessverre si ha det. Sånn at han må gå opp til morfaren sin. Ha det bra!